tatt imot Steinar Hoftu! Du har laget et innslag til oss som vi skal få se litt senere frem. Og hva det vi kan glede oss til den gangen her, Steinar? Jeg har tatt utgangspunkt I påstanden om at folk som på TV visst nok har så mye lettere for å sjekke damer enn vanlige folk. Så jeg tok med et kamera og testet det, rett og slett. Jaha, hvordan gikk det? Det gikk... det får du vente med å se til innslaget kommer. Unnskyld, hei. Hei. Steinar Hoftun heter jeg. Jeg har vært på sånn TV2. Ja, kanskje. Talkshow på TV2, ja. Jeg bare lurt på, jeg synes du så grisefin, og jeg du så grisefin. Du, kompliment til deg. Og jeg så underpurt for tiden, så jeg lurte rett og slett på om du var keen på å bli med meg hjem en liten tur, bare for litt sånn intim yoga. Nei, ikke drit deg ut da. Hæ? Nei, jeg bare så, da jeg så deg, så fikk jeg så drit lyst på å dyppe loffen. For å si det rett ut, så jeg lurte på om jeg kunne bli med meg hjem veldig kort og bare ligge med meg. Nei. Veldig kort. Jeg har vært på TV2. Nei, jeg synes ikke du så bra på TV heller. Bare en liten tur. Jeg har så drit behov for å glasere bananen. Nei. Kom igjen da. Vær litt crazy. Kom igjen da. Faen ass. Hvis du har salat og brød, så har jeg grillspid. Skal se om det ikke blir noe dressing etter hvert da. Karin, hallo. Du keen på å bli med hjem og ligge med meg, rett og slett? Nei. Hvorfor det, sier? Nei. Nei, bare rett og slett fordi jeg var keen på å sjøsette snekka. Kommer tilbake. Jeg mener ikke faktisk å sjøsette snekka. Jeg mener rett og slett å marinere laksen. Nei, skjerp det. Nei, jeg vet ikke. Det bare å spørre rett ut. Har man lyst, har man lov, noe som heter. Bare... Vi får se hva som skjer, men ja. Du kan gå og bli med til deg, Svil. Jeg kan bli med til deg, ja. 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 Ja, det jo dritfett. Jo, det helt kanon. Eller det som faktisk at vi drar hjem til deg, da. Ja, eller vil du ikke, eller? Jo, det jo gæren. Det bare, ja, kult. Ja, okay. Da drar vi. Ja. Greit. Ja, jeg kommer nå. Kult. Ja.